Mulla. Hey, hva skjer, folkens? Velkommen tilbake til squaden her. Som vanlig så ser det fortsatt like bra ut. Egentlig vi har gått tom for ideer, ass. Ja. Jeg har noen ideer fra publikum, da. Du har det? Ja, det står at vi skal synge. Det skjer ikke. Nei, det skjer ikke. No singing. Men det som er viktig også, er at vi er tom for ideer, så husk å kommentere forslag. Men det vi kan gjøre, i stedet, vi kan nynne. Ja, det vi gjør nå, vi tar telefonen, og så får en ha på ørepapper, og så skal personen høre på sangen og prøve å nynne sangen, så skal oss andre prøve å gjette hvilken sang det er. Ok, da har jeg en sang til Josef. Skal vi også lukke øynene? Gutter, lukke øynene, vent litt. Ok, sett øreproppene, Josef. Ja, gi meg den. Her er en av fallet. Hva ser du? Hæ? Så du? Nei, jeg så. Han sa ikke at han prøvde. Alle sammen, Mikael. Slutt da! Jeg vil ikke se, man. Nei, du får ikke gjette noe. Fifty cent in the club! Nei! 50 cent in the club! Nei, 50 cent candy shop! Ja! Nei! Ja! To my candy shop, I let you water. No singing. Det var ett poeng til mutta. Så nå har jeg kommet opp med en sang til han. Lukk munnen når du nynner. Det er controller. Nei, one dance. I need a one dance. Got a Hennessy in my hand. One more. No singing. Ai, kom igjen. Pa, pa, ra, ra. Ok, folkens. Nå er jeg ikke alene lenger. Så mutter'n og søster'n tilbake. Takk for at dere så på. Det er sant, Tommy, da. Hey, Riz, Gabby.